Hei, mitt navn er Jølin Kure Nilsen, og i denne serien småfilmer om ordklassen i norsk, så har vi nå kommet til interjeksjoner. For å forklare ordklassene eller gi eksempler og illustrasjoner, så bruker jeg fortsatt bøkene mine, grammatikkbøkene, som heter På nivå, og som egentlig er skrevet for innlærere som har norsk som andrespråk, men som kan være nyttige for å gi illustrerende og greie eksempler når man skal forklare ordklasser, også for folk som ikke lærer norsk som andrespråk. Definisjonskriteriene som vi bruker er fortsatt morfologiske kriterier som handler om bøyning, de syntaktiske kriteriene som handler om fraser og setninger, altså den funksjonen som disse ordene har i frasesetninger, og det er semantiske kriterier. Når det gjelder interjeksjoner, så er morfologiske kriterier ubrukelige, fordi denne typen ord, de bøyes ikke. Så da står vi igjen med syntaktiske kriterier og semantiske kriterier. Når det gjelder syntaktiske kriterier, så kan de være brukt som være nyttige, fordi at disse interjeksjonene, de bruker vi ofte som setningsemner, altså for å lage setninger eller ytringer, for å lage ytringer som ikke er helsetninger. Disse ytringene, de kan enten stå i stedet for en setning, en helsetning, eller de kan stå som et, altså det betyr at de har en, da sier vi at det er et setningsemne, at de kunne bygges ut og bli en setning. Eller så er det rett og slett bare utropsord som ikke kan bygges ut til å bli noen setning som helst, altså ufullstendige setninger. Semantiske kriterier kan være ganske nyttige for denne ordklassen, for dette er ord som gir uttrykk for ulike følelser eller ulike typer av, skal vi se, nå skal jeg sitere her. Vi kan bruke disse ordene for å gi uttrykk for glede, beundring, redsel, overraskelse, irritasjon, skepsis, sinne, raseri eller for eksempel smerte. Vi kan heie på noen, vi kan klandre noen, vi kan bagatellisere noe. Så dette er ord som på en måte kan stå i stedet for veldig mye rart. Og vi ser eksempler på det. Her kommer det altså for å uttrykke følelser, delta i samtaler, uttrykke interesse, herme etter lyder. Her ser vi eksempler på det. Vi kan også bruke interjeksjoner for å delta, som det står i punkt 2, i samtaler. Og da er ikke bare for å uttrykke følelser, men for å delta i samtaler så vil vi ofte bruke sånne ord som tja, nja. Og da er vi nesten over på lyder. Det er litt morsomt med svarordet ja, og svarordet nei, og svarordet jo, er alle sammen inni den kategorien av interjeksjoner. Når vi bruker ja, så er det enkelte som bruker det med innpust, i stedet for vanligvis når vi snakker, så snakker vi på utpust. Men når vi deltar i samtaler, så bruker vi ofte ja på denne måten. Ja! Ja! Og da er det for å vise at vi, eller ofte vil det være for å vise at vi følger med, eller noen ganger så er det nesten litt sånn passiv-aggressivt over den bruken av ja. Så, men vi bruker også, og så er det forskjellen, tenkte jeg skulle kommentere forskjell på ja og jo. Og det handler om hvordan spørsmålet har vært. Hvis jeg får et spørsmål som er, bor du i Stavanger, så vil jeg svare ja. Men hvis jeg får et spørsmål som er, bor ikke du i Stavanger, så vil jeg svare jo. Så når spørsmålet inneholder en negasjon, altså en nekting, for eksempel ikke i dette tilfellet, så vil svarordet være jo, ikke ja. Men til slutt, vi bruker også interjeksjoner for hermete lyder. Og mest kjent da er interjeksjoner som er dyrelyder. Og det er ganske fornøyelig, vil jeg si, fordi at disse dyrelydene, som for oss er nok så logiske, og vi
kaller de gjerne for en del sånne lydhermende ord, kalles for onomatopoetikon, nesten fordi de er lydhermende. Men de av oss som, eller de som lærer engelsk, vil jo vite at grisen i engelsk, på engelsk sier ikke nøff. Han sier oink, oink. Og hanen på engelsk sier ikke kykkeliky, han sier noe annet sånn kukker og ko eller noe sånt. Og så i hvor stor grad disse ordene som på en måte er representanter for hva dyrene sier, hvor stor grad de er faktisk er lydhermene, det er noe en sannhet gjerne med modifikasjoner. Men vi kan kjenne igjen kanskje fra for eksempel tegneserier, eller en del av de siste filmene til Marvel, så legger man gjerne på sånne bobler med lydhermende ord. Og der er vi vel mer over på at det er faktisk lydhermende. I hvert fall så prøver de å forestille hvordan en lyd har vært. Crash og bang og boink er eksempler på det. Det var i grunnen det som var å si om interjeksjoner, så det ble jo ikke en så fryktelig lang film. Men interjeksjoner er vil jeg påstå, en åpen ordklasse. Det vil si at det kan komme nye interjeksjoner inn i språket. For eksempel når det gjelder interjeksjoner som uttrykker følelser, eller interesse eller mangel på interesse, så kan det godt komme inn nye ord som vi kan definere som interjeksjoner.